NRK P13. Dette er Radioresepsjonen nå på NRK P13. 13 Radioresepsjonen NRK P13. Årets ansikt 2007, Dagny Norvoll Sandvik fra Tromsø. Gratulerer! Gratulerer så mye! Ja. Det du kanskje ikke visste, Bjarte, er at når du vinner årets ansikt, så er du med i den internasjonale konkurransen Supermodel of the World i New York. Der kan du da bli belønnet med en egen moteserie. Hun blir allerede blitt belønnet med en egen moteserie i det nye, og modellkontrakt i millionklassen med maksfaktor. Med maksimal faktor. Maksimal faktor, som er den beste faktoren du får. Ja, men hva er moteserie for noe? Er det en serie over flere blader, eller er det en... Kanskje det er en fotoserie? Jeg tror moteserie, Bjarte, er de 50 sidene i et kvinneblad som du glatt blar over når du sitter for eksempel på en utedo på en hyttetur med en gjeng du ikke kjenner så godt, på en hytte du ikke kjenner så godt, og ikke har noe annet å lese på. De sidene tror jeg det er hvor det er sånn, de ligger på en rar måte, det står ingenting, men det står kanskje prisen på jakka og sånne ting. Ja, sånn, ja, ikke sant. Det er det jeg tror en moteserie er. Men noe som jeg kom på nå, som jeg synes var veldig spennende før i tiden, det var det at det var noe som het fotonovell i ukebladene. Ja, jeg vet ikke hva det er. Jo, det var på en måte en slags sånn tegneserie med snakkebobler, bare at det var virkelige bilder. Hvilket tiår er det snakk om? Nei, jeg tror kanskje vi snakker om tidlig 80-tallet, slutten av 70-tallet. Ja, for da ble jeg født. Da ble du, shit, jeg ble født i fotonovellens tid. Ja, det gjorde du saktens. Saktens gjorde jeg. Kanskje jeg til og med ble unnfanget mens mamma og pappa leste en erotisk fotonovelle. Ja, men jeg har ikke sett erotiske. Nei. Men det er alltid et svart marked for erotiske utgaver av populærkulturelle ting, vet du, Bjørn. Absolutt, absolutt. Og det sies jo ofte at det er pornoen som, og erotikken som er, hva heter det? Ja, som leder i teknologien, liksom, er leder an i teknologiutviklingen. Men det jeg skulle si om fotonovellen er jo det at det var ofte, i hvert fall de jeg leste, de var lagt til sykehusmiljø. Ok. Ja, og at det var veldig ofte leger som da var forelsket, eller det var vel mer sykepleiere som var forelsket i legene. Det jeg ikke forstår ut fra hva du forteller, er jo at dette virker som utrolig ressurskrevende underholdning. Altså, først skal du sette opp da bilder av disse forskjellige legene, og så skal du skrive snakkebobler og manus i tillegg. Ja, men vet du hva? Jeg innbiller meg at det ikke var så sofistikert som det fortoner seg nå. Så det var kanskje de fant gamle bilder og lagde fotonoveller av det? Ja, men jeg mener, hvis du og jeg hadde tatt på sykehusfrakk og så fotografert hverandre... Vi må jo bort på Ullevål, få lov å låne et område der. Jeg tror de kunne fint fotografert oss inne på vårt stygge kontor og sagt at det var på en måte legekontoret vårt. Ok, det var ikke finere enn det. Ja, nei, og så var det kanskje en sykehusseng i et av bildene og sånn. Ja, og hvis du for eksempel fikk ereksjon, så måtte du jo låne da Tobias Santelmanns ereksjon fra Tønsbergsteiner. Garantert, eller det kan godt være det var ekte Erik. Altså, det var ikke noe erotisk innhold, men det var en god del ereksjoner i det. Nei, det er du som har lagt inn en erekte penis. Erekte penis? Ja, for det var det ikke i de novellene som jeg så. Nei, jeg skjønner. Veldig gøy å høre litt om fotonovellens historie og når den var stor i Norge. Veldig, veldig gøy å høre, Bjarte. Så utrolig hyggelig å høre. Håper vi får høre mer av det utover i høstsesongen av Radioresepsjonen. Jeg kommer gjerne tilbake til deg, for jeg mener hvis det er noen av dere som hører på som husker hvor disse fotonovellene var henne, om det var i det nye eller om det var i Allers. Ja, for det var rart at du leste Allers da du liksom var... Altså, ja, men jeg var da hos frisøren av og til. Ja, og, ja. Ferdinando. Nei, han var ikke født da. Nei, han var ikke sånn sjoen, Janne. Hjertelig velkommen. Haralds herrefrisør, alliterasjon. Ingenting er bedre enn det på et frisørnavn. Hjertelig velkommen til Radioresepsjonen. Skal du være, Bjarte, og du være lytter der ute. Swing, pong, pling! Vi har masse moro på programmet i dag. Det du kanskje ikke har fått med deg enda, fordi jeg og ham har så lik stemme, er at det er Tore Sagen som leder programmet i dag. Broren til Steinar Sagen. Ja. Det er ganske god, ganske bra, det er ganske dyktig. Ja, jeg synes du er kjempeflink. Du er kjempeflink til å holde skravla i såkalt gang. Ja, for det er det som er krevende med det. Når man ikke er programleder, så kan man sitte helt stille og ikke gjøre noen ting, og kun snakke når man selv føler for det. Og du har det jo fortsatt sånn, Bjørte. Det er ganske mye mer behagelig enn å sitte her og hele tiden måtte si noe, mene noe, være morsom. Ja, men likevel så føler jeg at jeg må være litt mer på fokusert. På modig og utadvendt, som slagordene innad i P3 for noen år tilbake. Jeg vet ikke om det er det nå lenger. Men
svarer jeg ja. Ja, det er helt riktig. Men jeg skal ikke spille noe offer, jeg, altså. Det er ikke sånn, det er ikke det om å gjøre. Jeg er helt utrolig privilegiert som får sitte her, jeg, altså. Nei, det er heller en mulighet. Absolutt. Ja, for nå, kanskje jeg blir oppdaget. Ja, nå kan det godt være at folk oppe i systemet, Charlotte Halvorsen, eller noe sånt, hører på dette. Charlino Halvorsen. Ja, og folk hører at det, ja, men han Tore, altså, han er programledermateriale, så det holder. Ja. Han kan lose og lede og alt mulig rart, han innenfor radiofaget. Absolutt. Bjørte, hva faen er det som skal foregå i Radioresepsjonen i dag? Ja, du kan så spørre. Vi skal blant annet ha Hva koster det? Ja, det er jo en av våre favorittspalter. Mm-hmm. Er det poster? Poster. Ja, fordi at vi hadde jo, det fungerer jo ikke så bra når vi bare to i studio, men vi har funnet en løsning. Ja, det skal vi komme tilbake til neste gang, senere en gang. Ja, men det innefatter dag, altså. Deg, du som hører på, deg, han, hun, ja, hen. Ja, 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 ja. Ja. Og så skal vi også ha Aktualitetsmagasinet. Du har drukket for mye kaffe. Ja, så vi er opptatt av å få inn noen aktualiteter fra deg, fra du som hører på. Så send inn noe som du har sett i media siste 24 hours. For eksempel, Bjørte, så foreslår Sosialistisk Venstreparti å fjerne boligsparing for ungdom. Hva tenker du om det? Nei, det synes jeg ikke de skal fjerne. Det de gjør, mange på den venstre siden i Norge, det er at de mener at alle insentiver til sparing og sånne ting, det kommer bare de rike til gode. Oh, ja, okay. Fordi du må jo ha 5000, du kan få 5000 kroner i skattefradrag hvis du setter inn masse penger på BSU-kontoen. Okay. Men da må du ha masse penger! Ja, ja, ja. Og hvis ikke du har masse penger, så får du ikke fradrag. Så sånn sett så forstår jeg litt grann argumentet, men det er jo jævla moro med BSU. Ja, det er jo det. Ja, da, det er stasfung. Men det er veldig viktig å lære seg å spare litt penger. Ja, en ting som jeg synes er litt fjolte med BSU er nettopp skattefradrag, for når man er 11 år, så skjønner man ikke hva skattefradrag er. Det er ikke håndgripelig, så da er det bedre å bare si sånn, det trenger ikke være noe skattefradrag. Jeg kjenner folk som snart er 53 år, og som også sliter med det med skattefradrag. Jeg skjønner ikke. La oss si jeg kjøper meg en mikrofon da, siden jeg jobber i radio. Ja. Mm. Og så skal jeg trekke fra den på skatten. Så da tar jeg bruttointekten min, så trekker jeg fra mikrofonkostnadene, og så beregner skatten. Ja, er det det? Ja, sånn er det. Men så er det sånn, oi nei, mikrofonen koster ikke mer enn minstefradrag, så da kan du heller trekke fra minstefradrag. Nei, shit altså. Det er faen ikke lett altså å være menneske i 2019, men heller ikke i 1984, for da var det akkurat samme ordningen da. Ja, nettopp. Det tok bare tilfeldig år. Ja. Vi skal dundre på med masse deilig musikk, og dundre, som Aune Sand pleier å si, helt annen forbindelse når han gjør det selvfølgelig. Ja. Noe mer du vil si før vi spiller The Good, The Bad and The Ugly med Staying With The Trouble? Mm. Kanskje en punch eller et eller annet morsomt? Nei, jeg tar ikke punch. Jeg tar gjerne et glass punch. Dette er Radioresepsjon. NRK P13. The Good, The Bad and The Ugly, eller Den Gode, Den Onde og Den Zartestlause, som det da blir hvis man skal oversette den til norsk, sånn som jeg ser det i hvert fall. Ja, nettopp. Er det ikke sånn som du ser det også? Nei, jeg har tenkt det. Den Gode, Den Onde og Den Zartestlause. Zartestlause? Ja, i hvert fall så mener jeg at det heter Hjartelause, den Gode, Den Onde og Hjartelause. Det er en oversettelse av et eller annet, derfor fikk jeg det til å stemme her. Ja, nettopp. Det er jo ikke for kreativt sånn bandnavn-messig, men... Jeg synes heller ikke det. Nei, jeg synes ikke det. Nei. Jeg synes jeg hadde The Zood, The Zad and The Ugly, så hadde jeg kanskje skjønt det. Ja. Akkurat. Det var en som hette Bert Erik, som sier at han har hørt på oss, og det gikk kaldt nedover ryggen, sier han, da Bjørte fortalte om fotonoveller. For min kusine, altså Børten, sin kusine, hun leste på 80-tallet et blad som het Michelle, og det var kleine greier, og det var visst et fotonovelleblad. Er det riktig bruk av kaldt nedover ryggen? Han hørte deg snakke om fotonoveller, ikke kaldt nedover ryggen hans? Ja, nei, så jeg regner med at det må være et eller annet traume i forbindelse med dette bladet her, eller kusinen, hvis det er lov å si, som fører til at det gikk kaldt nedover ryggen. Ja, det kan han ikke vite hva kaldt nedover ryggen betyr også. Kanskje han tenker sånn at han bruker kaldt nedover ryggen, og han sier sånn, jeg ble veldig overrasket. Ja. Det gikk veldig kaldt nedover ryggen min da du skremte meg i dag tidlig. Ja. For det synes jeg er riktig bruk av det, er det ikke det? Ja, det er feil bruk av det, men jeg synes det er greit. Hva betyr kaldt nedover ryggen da? La oss si sånn at
faren min er verdens koseligste fyr. Og så kommer det en FBI-agent inn på kontoret mitt og viser meg en mappe med forbrytelser. Ja. Og så er det sånn, og alle disse forbrytelsene er foregått av denne mannen. Og så viser han meg et bilde av pappa. Ja. Da går det kaldt nedover ryggen. Ja, jeg skjønner. Det var et ganske bra eksempel. Jeg synes det var et kjempebra eksempel. Tusen takk skal du ha. Jeg skal prøve å komme på et eksempel selv også. Du kan jobbe litt med det utover i sendingen. Vil du gjøre det med en gang? Jeg vil gjerne gjøre det med en gang. Få det unna. Ja, ja. Og så, for eksempel, jeg skal hjem til min mor og spise ertesuppe, og så ser jeg at hun går med... Er det fisebasert? Nei, på ingen måte. På ingen måte. Men det er greit at du spør på forhold. Ja, for med en ertesuppe er det veldig ofte fise i min hvert. Sånn, ja, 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 ja. Ja, og Harald. Neida, men at, så ser jeg at hun går med armen i fatle, ja. Og så skal jeg bare øse opp... Eller motle, sånn. Eller motle. Ja, så skal jeg da øse opp i litt ertesuppe opp i en skål til meg, og da ser jeg at der ligger det noen fingre, løse fingre i suppa. Da går det kaldt nedover ryggen. Akkurat her var vi jo ganske gode på å finne gode kaldt nedover ryggen-historier. Ja. Det var jo veldig bra. Det var jo nesten en egen, altså en liten novelle. En liten bildenovelle kunne det vært. En bildenovelle kunne det vært, ja. Det kunne det, altså. Du skal fortelle hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene, eller trekke ut et høydepunkt som du føler er verdt å nevne her på radioen, og det trenger ikke å være veldig høy terskel for å si noe her, altså. Det må man ikke glemme. Nei, jeg møtte en, rett og slett en selvironisk fyllik i går. Det er sjeldent. Ja, det er sjeldent. Det er sjeldent. Men det er kanskje litt drøyt å kalle han fyllik da, men for å si det sånn, han... Ja, det er fyllik jeg da. Ja, men han var litt brisen. Var ikke det selv døra du møtte? Nei. Det kunne det jo vært. Men la oss si det fra en fyllik til en annen da. Så møtte jeg han da i går. Han gikk sammen med en dame som også var noe bedugget. Ja, men selvironisk. Ja. Men det vet jeg ikke. Det var han som først og fremst var selvironisk. Så sa han, er det ikke selveste Hellum som kommer gående? Ja, det var det jo. Ja, og det var det jo. Så hilste jeg på han, og så sa han, ja, han synes Hellum skulle, ja, det var gøy da, og bla bla bla. Og så sa han, du, jeg kunne vel ikke få spørre om å få 2-3 kroner av deg, sa han. Ikke mer enn 2-3 kroner. Det er en omskriving av 50 kroner, liksom det da. Ja, antageligvis. Kunne du få 2-3 kroner av deg? Nei, jeg bare tøyser med deg. Jeg skal ikke ha noen penger av deg. Ja, nei, jeg bare tuller med deg. Man tenker jo at fylken er fattig. Ja, man tenker at det var det. Jeg tror at han spilte på det at mine forventninger var at han skulle si det der. Så han sa, jeg skal ikke ha noen penger av deg. Nei. Jeg gleder meg til fortsettelsen. Så. Veldig uvanlig også med at fylker har overskudd, litt ironisk begrep kanskje akkurat dette tilfellet, ja. Men at de har overskudd til å orke å ha selvironi. Ja. De helt, for de har jo nok med å bare, hvor skal jeg få tak i min neste flaske med Koskenkorva, eller har jeg råd til en halv liter på denne hjørnepubben? Ja, ikke sant? Men jeg tenker bare sånn at han var en slags sånn prototype av en gøy fylik, da, for han var enda der at, på en måte at han hadde glimt i øyet og hadde det bra da. Og det er jo det veldig mange grupper, sånne svake grupper trenger, en god og morsom representant som kan tale fylikens sak, og selvironi er jo det som funker aller best i disse krenketider. Shit. Ja, det har jeg ikke tenkt på at han faktisk kunne vært en slags sånn fylikenes representant. Ja, fylikene burde jo også ha et eget representant. Nå som identitetspolitikken har blitt så populær, så burde jo også fylikene være representert kanskje til og med et eget parti. Ikke så sant? Så mange av de som er her i Norge. Det hadde stemt. Det er morsomt sagt av meg, og det er morsomt sagt av deg. Ja, sant. Noe annet spennende? Spiste, drakk noe, vaska kjæringa di eller sånt? Nei, jeg vaska kjæringa mi. Jeg spiste sushi. Vi hadde et par gjester på besøk. Også. Han kunne ikke komme. Vi spiste sushi, ja. Pratet. Praten gikk lett og ledig, eller var det litt anstrengt? Nei, ikke anstrengt på noe som helst måte. Og så forsvant de. De måtte trekke seg tilbake. Og så satt vi og så på The Crown. Fy sånn. Jeg synes altså det er en så fantastisk gøy serie. Ja, det er moro. Og hver episode, sånn i sesong 3 i hvert fall, det tar jo på en måte for seg, det er vel sånn i alle sesongene, men tar for seg en liksom viktig hendelse i historien til kongefamilien. Ofte som man ikke visste om fra før. Ja, rett og slett i hvert fall. Ja, jeg visste ikke om i det hele tatt. Nei. Jeg skal fortelle hva jeg har gjort i løpet av de siste 24 timene. Ja, det må timene. Du gjøre. Og det var egentlig det som jeg aller helst vil prate om, som jeg har bitt meg merke i, som jeg aldri kommer til å glemme, det er at jeg kom sent hjem i går, for jeg hadde drevet med, det er ikke så viktig hva jeg hadde drevet med, men jeg kom i hvert fall sent hjem. Ja. Og da var det restemiddag tilgjengelig for meg i kjøleskapet, og den bestod av mendistekaker, surkål og saus.
Ja. Og det artige med sausen var at jeg skulle da ha alt dette over, men den hadde blitt til gelé, fordi den hadde stivnet av kalde i kjøleskapet. Men jeg dunket alt sammen på en tallerken for å få det til å bli en sammenhengende middagsrett. Putta det i mikrobølgeovnen, og så varmte jeg det opp i hvert fall 3-4-5 minutter, så det blir glovarmt. Det blir altså så varmt, ja. Det er lyden inne i mikrobølgen. Men har du noe lokkform over, sånn at det ikke skal sprute i hele, rundt i ovnen? De mikrobølgeovnene jeg har jobbet med tidligere har jo hatt et slags sånn lokk med selve mikroen. Ja. Så ofte når jeg har jo da mikrobølgeovnen inne i kjelleren, som jeg har fortalt tidligere, for jeg har ikke plass til å ha den oppe, så jeg må gå ned for å varme mat hvis jeg skal varme mat. Og det sa du? Og det skulle jeg akkurat dette tilfellet. Og da glemte jeg å ta med lokk, så da lot jeg bare, jeg lar det bare pissle rundt, bare pisse rundt i hele mikrobølgeovnen, så har jeg det vaskere senere. Det som jeg hadde veldig problemet med, og som jeg er veldig skuffet over, det er at sausen ikke glir over i væskeform. Nei. Den ble værende i mer eller mindre som en terningform, en hard terningform, i denne geléaktige klumpen med sausaroma. Og det får jeg ikke til å stemme rent etter fysikkens lover. Molekylene skal da settes i bevegelse, og så skal de miste da taket mellom hverandre, og så skal de renne utover. Ja, skjønner, skjønner. På et entropisk måte, for å snakke litt termodynamikk. Ja, dette skjedde ikke da. Nei, dette skjedde ikke, og det synes jeg er det overrasker meg veldig, og jeg kommer aldri til å slutte å tenke på det. Hva slags saus har du til medisterkaker? Er det brun saus? Ja, dette var en brun saus. Den virka ganske halvfabrikata i smaken, uten å støte noen som har vært med å lage den. Jeg var ikke til stede da den ble laget. Nei. Så det kan jo ha noe med det at det er noen kjemikalier som ikke mennesker egentlig skal ha i seg, som gjør at denne sausen sitter så godt sammen. Jeg skjønner, skjønner. Det var en jævlig fascinerende opplevelse. Ja, det skjønner jeg. Det har gjort et veldig sterkt inntrykk på deg. Hvordan dette. Jeg hadde det ellers? Ja, hvordan hadde du ellers på en psykologisk skala der 100 er selvmord og 1 er knæsj? Jeg vil si 10. Ja, men det er jo kjempebra. Det har jeg hørt superbra. Det er der man burde ligge og slure sånn generelt. Absolutt. Jeg tror det var det. Ja, det er ikke flere medlemmer i radioresepsjonen akkurat denne uken, fordi Steiner jobber med et annet prosjekt som er så viktig her i NRK. Ja. Men han tok jo kontakt i dag tidlig. Han ville spise lunsj med oss. Det vil han gjøre. Det vil han gjøre, ja. Han sitter her på huset og klør seg på puddingen som han selv ville sagt. Ja. Vi skal høre Du fortjener en som meg med Daniel Kvammen. Dette er NRK P13. Jane's Addiction med sangen Just Because i radioresepsjonen på P13. Klokka er 11.34, 15 prikker, som er det systemet vi bruker her i vår klokkesystem. System to ganger, det var ikke særlig stilig setningsmessig. Og hva heter uret? Gorgy timing. Gorgy timing. Det var veldig gorgy timing. Det var veldig gorgy timing. Bare si den Just Because, jeg har sagt det 100 ganger før, jeg blir aldri lei av den sangen der. Jeg tror ikke den kommer til å ta på seg. Nei, ikke selv heller. Selv til og med i år 3100 så kommer det til å spille, vi skal spille en 1000 år gammel låt. Og den holder seg like godt i dag som den ble laget av noen mennesker vi ikke vet navnet på lenger, for det har blitt begravd av en vulkan som hadde et vanvittig utbrudd i 2900 og la alt øde. Vi har funnet da blant annet bandet helt utstivnet i Pompei, var det akkurat. I Pompei, ikke. Tilfeldigvis, det var jo veldig rart, for der har det jo også vært et utbrudd tidligere. Men jeg tenker sånn, hva slags musikk de har i dag i år 3000 og et eller annet sånn, for jeg føler at... Tror du det er pling-plong? Ja, nei, men jeg bare føler at det de prøvde på å lage sånn fremtidsmusikk i Fifth Element, husker du det? Da hun som hadde masse ledninger og fremtidsopera-aktig musikk, eller? Fremtidsopera-musikk, ja, at det var det som var fremtidens musikk. For de trodde da at sjangere skulle krysses i større grad, og det har du vel til dels hatt litt rett i dag, det har vært mye kryssning av sjangere. Ja, og det fortsetter de kanskje med videre, men at det er rart, eller det er interessant at operan den lever videre, og så er det vel litt sånn tekno-greier, men husker at det er sånn Hun blå synger sånn Ikke si hun blå. Hva slags farge hun har, det er ikke viktig, men hva slags ledninger som går ut fra henne eller hun har inn i magen sin, det er viktigere. Jeg synes jo en ting som er litt påfallende, at det kommer jo veldig lite nye instrumenter til. Det går det samme gamle. Sant. Det er noen digitale løsninger som digitale musikere benytter seg av, men det er ofte samples bare av kubjeller og ditten og datten. Det er veldig mye lite nytt.
Men tror du at det er, tror du at det er noen sånne musikk, jeg håper å si, produsenter, eller musikkinstrumentprodusenter som... Bokstavlig talt musikkprodusenter? Ja, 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 rett og slett. Som for eksempel Tama, eller Yamaha, eller Even Rude. Ja, eller Jonsson, som er den samme motoren. Ja, og at de sitter og kokkelurer på, for de har sikkert en sånn, en, hva heter det, en slags sånn oppfinner... avdeling. Ja, ja, innovasjonsavdeling, rett og slett. Ja, ja. Ja, for jeg tenker sånn, den som finner opp den nye gitaren er jo, står jo i fare for å bli søkkerik. Ja, ja. Det å finne opp gitaren nå, det ville vært helt utrolig. Også for det er mange prøver sånn, ja, at russerne, vi skal, la oss prøve å lage en kjempestor trekant av den. Ja, ja. Så det ble ikke den samme hiten, for det er for vanskelig å frakte over store strekninger. Nei, så den, det, jeg tror nok den som finner opp det nye gode instrumentet, allmenn instrumentet, den kommer til å gjøre det bra. Altså. Ja, veldig, veldig, veldig. Men faen, vi er ikke her for å sitte og prate om gamle eller nye instrumenter, vi, Bjørte. Nei, vi det. Har masse på programmet. Vi har det. Mye, ja. Så vi må gjennom. Vi har jo et oppdrag på vegne av staten Norge. Vi jobber i NRK Radio. Det er å opplyse og ivareta norsk kultur, speile norsk kultur. Ja. Og nå skal det være hva koster det forspill som speiler norsk kultur i veldig stor grad. Og det at det er forspill, det betyr at selve hva koster det stikker, altså dette, denne praten mellom to låter, den, det stikker kommer etter neste melodi. Ja, og så er vel forspill også, ofte trenger ikke nødvendigvis være da en pris man spør etter, men nei, bare et annet spørsmålsformulering innenfor samme tema, eller? Ja. Det, i mitt tilfelle så er det nok det. Ja, i mitt tilfelle så er det også det. Ja, det er det, ja. Og da har vi gjort det sånn, siden vi vanligvis er tre stykker, så er det da en som stiller spørsmål, de to andre prøver å gjette. Nå er vi bare to, så har vi rett og slett bare laget hvert vårt spørsmål som du skal svare på det jeg spør om, og ja, vice versa. Og så skal vi gjøre det litt annerledes i det neste såkalte... Bare vent! Bare vent, det bare gleder seg! Vil du at jeg skal begynne? Ja, jeg er veldig spent på hva slags tema du har grepet tatt i dag. Jeg har gått bak i kundekartoteket, holdt jeg på å si, til kondomeriet. Ja. Og der har jeg funnet... Det er ditt favoritt... Ja, go-to når jeg ikke kom på nye... Ja, din favorittbutikk, kan ja, man si. Ja, det kan man godt si. Og du har du vært der selv? Aldri. Nei, det ligger jo Karl Johansgate sist jeg sjekket. Ja, det lå det sist jeg og sjekket. Men det må, kan jo ikke ligge der lenger. Husleien må jo være alt for høy til å ha et kondomeri der. Ja, det kan godt være. Jeg mener vi har snakket om dette tidligere, at de omsatte jo for ganske mye penger. Stemmer det? Det var noen 12 millioner eller sånt nå, men resultatet var ikke all verden. Nei, nettopp. Det er mye utgifter, nettopp husleie da. Men en ting jeg lurer på, det er... Men det er egentlig jeg som skal lure på ting. Jeg forstår, men kanskje dette til og med er spørsmålet ditt, ja, men hvor mye påslag det er på en dildo, jeg har alltid lurt på. Ja, ikke sant, ikke sant. Hva er innkjøpsprisen på en dildo? Det koster egentlig bare 40 kroner, og så selger den for 799. Ja, ja, men jeg bare tenker at det er jo sikkert forskjellige typer, eller det vet jeg jo at det er forskjellige typer dildoer, at det påslaget, det kan variere noe. For det vet jeg sånn, i forhold til sånn barvirksomhet, så kan påslaget for en Prosecco være mye, mye større enn det for et glass champagne, for eksempel. Ja, og prosentvis så er vel også påslaget for en billig Prosecco mye høyere enn for en dyr Prosecco? Exactly. Ja, så du tror Prosecco... Shit, jeg begynner å si så mye engelsk ord her. Prosecco tror jeg er italiensk. Prosecco... Men exactly, det er vel fransk. Ja, exactly, opprinnelig fransk. Jeg spør følgende spørsmål til deg, Tore. Stille følgende spørsmål. Stille, ja, ja, takk skal du ha. Jeg, og nå snakker jeg ikke om meg personlig, men en kunde som har henvendt seg til kondomeriet. Det kan jo være meg, men at det går sånn. Ja, absolutt. Jeg har lyst til å handle på kondomeriet, men er ikke sikker på om jeg er gammel nok. Er det noen aldersgrense for å handle på kondomeriet? Shit, her står jeg jo og flikker mellom 16 og 18 da. Ja. Det kan ikke være 17. Mm. Og 15 er jo ikke noe sånn der, jeg glemmer til jeg blir 15, for da kan jeg kjøpe seksuelle hjelpemidler. Det kan jeg ikke huske at vi sa da Nei. Vi stod på røykehjørnet på Holmlia ungdomsskole. Men hvis du er en 14-15-åring som ikke føler deg tilfredsstilt nok... Ja, og det var jeg jo. Altså, jeg har aldri vært så lite tilfredsstilt som da jeg var 15 år. Nei, det er sant. Jeg kjenner meg igjen. Men hvis jeg skulle kjøpt meg en sjømannsbrud eller en flashlight da jeg var 15, måtte jeg da ha med... Eller en sjøkvinne... Nei, sjøkvinnes kuk, må det være. Sjøkvinnes kuk. Ja. Som jo vi alle skal få sitt. Du er gammel, jeg tenkte å si det. Ja, mye morsommere. Mye morsommere. Nei, måtte jeg da ha lånelegitimasjon til Steiner hvis jeg skulle kjøpt en sånn en? Jeg tror 16 år. Du tror 16 år? Ja. Skal du vente, og så skal jeg stille mitt spørsmål? Ja, det kan du godt gjøre. Det kan du godt gjøre. Jeg har tenkt, siden Steiner ikke er her, og radioresepsjonen er litt i på halv pling-plong når vi er her alene, og ja, kanskje folk savner Steiner, savner den dynamikken som er her, så tenkte jeg at da er jeg nødt til å finne på noe som veldig mange er interessert i, og det jeg kom på, som flest nordmenn i mine øyne er mest interessert i, skiskyting. Åja, tror du at det er flere nordmenn som er interessert i skiskyting
enn kondomeriet, kondomer, seksuelle hjelpemidler? Jeg sier ja, ja. Men jeg tror nok det er veldig store, mye større mørketall for seksuelle hjelpemidler enn det er for skiskytting. Det er ikke hvis du lager en Gallup-undersøkelse eller Kantar TNS-undersøkelse som heter i dag, så er det ikke sånn at folk lar være å svare på om de følger med på skiskytting eller ikke. Men det kan, nei, det kan det være. Tror jeg da, ja. Det tror jeg det er kanskje flere som sier at de følger med enn som gjør det. Det jeg lurer på, Bjarte, og det er sagt direkte fra Wikipedia, jeg har andre viktige ting å gjøre også, jeg kan ikke bare sitte og jobbe med dette. Har du klippet i skjermen da, eller? Ja, ja, ja! Det er noe å prøve seg. Pling plong, det er absolutt. Ja, ja. Idretten, den har sin opprinnelse fra en øvelse for norske soldater. Og det var da grensepatruljekompanier konkurrerte mot hverandre. Og det jeg vil vite er når denne grensepatruljekonkurransen gikk av den såkalte stabelen den for første gang. Ja. Hvilket år? Ok. Og jeg kan bare for å gi et hint, så kan jeg si at premien for å vinne den aller første konkurransen var 20 riksdaler. Ja, ok. Så det er jo ikke i 1989, liksom. Nei, ok. Da skal jeg svare på det du... Ok, jeg skriver et årstall her, ja. Ok, og du spurte om hvor gammel man måtte være for å handle på kondomeriet, for det var en kåte gutt som lurte på det, eller ikke? Ja. Jeg tror 16. Ja. Det er dessverre feil. Alle kan handle på kondomeriet. Du får bare ikke kjøpt erotiske filmer, for da må du være 18. Fuck! Så ja. Du kan være 9 år hvis du har et eget visakort og kjøpe deg en monsterkokk? Ja, hvis de har det der, ja. Ja, det er altså, kunstig monsterkokk, da. Ja. Er det tilgjort monsterkokk? Ja. Det var så... Etterappene, ja. Det synes jeg SV burde ta tak i før de begynner å rote med BSU-en. Ja, for der står at det er ikke noe aldersgrense i Norge på å kjøpe seksuelle hjelpemidler. Ja. Yes, hva tenkte du av? Ble du sjokkert av å høre dette? Jeg ble kanskje litt sjokkert, men så ble jeg også litt glad for at det ikke er sånn aldersgrense på alt. Ja, for du synes det blir litt sånn overformynderi. Ja. Men det hadde jo vært deilig også, og hvis man først er 12 år og skulle få kose seg med en monsterkokk, at det burde også være lov å ta seg en røyk og en pils etterpå, da, hvis du er så innmari imot. Ja, når det liksom, du er ferdig. Ja. Sånn, absolutt, i hvert fall i minst en sigarett. Det skal ikke stå på deg, sier jeg. Og så var det da, når gikk denne grensepatruljekompanikonkurransen på ski av Stavelen første gang, og hvor man kunne vinne 20 riksdaler, som er da skiskytingens opprinnelse? Jeg sier 1820, jeg. Du sier 1820, det er ikke halvgærent, det var faktisk i 1767. Ille gammelt. Ja. Vi hadde i hvert fall gøy, vi. Det viktigste for meg er at minst en der ute koste seg. Om det er to, så er det bare en hyggelig bonus. Og en økning på 100%, for ikke glemme å nevne det. Hvis du som koste deg kunne sendt inn en mail, eller sendt inn en mail til oss, sånn at vi kunne få bekreftelse på at vi har kost med en i hvert fall. Sleng i hvert fall da i så fall på en aktualitet i aktualitet. Ja, kjempefint. Så slipper vi gjøre to flyver inn. Vi skal høre på norsk musikk. Dette er Mort 1 Myklebust, og han sang Heartbroken. Uff, det var trist da. Forferdelig. Radioresepsjonen NRK P13. Morten Myklebust, Heartbroken. Jeg prøver å ha samme energi når jeg sier titelen på sangen som Morten Myklebust har i studio når han spiller inn sangen. Ja, jeg skjønte at det var det du gjorde. Ja. Sånn at det kom gjennom det, Tore. Tusen takk. Jeg kan få bekreftelse på det. Hadde jeg sittet her og deg, så hadde jeg ikke annet, ikke sant? Nei, for hvis du ikke hadde sagt dette på hva det var du gjorde, så hadde jeg skjønt det altså. Det er superkult. Herregud, det er jo det jeg prøver å oppnå hele tiden når folk skal forstå det uten at du forklarer. Men for å få høre CP1-ish ut, så må man bare si at vi har fått flere mailer fra folk som koser seg. Det er så koselig. Godt selskap. Nå skal det skje saker og ting. Vi skal gjøre noe som vi ikke har gjort i radioresepsjonen på mange år. Ja, har vi det hele tatt gjort det noen gang? Jeg mener at vi har gjort det en gang oppe i P3. Det kan være. Ja, men det kan være, når jeg sier oppe i P3, så betyr det bare at vi er på vei nedover i systemet i NRK. P1 er i første etasje, ja. P2 er i andre etasje, ja. Og P13 er egentlig i 13 etasje, stemmer ikke helt, men 1,3 etasje. Ja. Og P3 er jo høyt oppe det. P3 er ganske høyt oppe, så er P4 da på toppen hvis det hadde vært en del av NRK. Vi regner med at NRK, når vi selger tomt her på Marienlyst, at vi kommer til å kjøpe P4, i tillegg til at vi kjøper ny tomt. Og vet du hva? Jeg fikk respons fra noen som hadde hørt meg på P5.
What the fuck? Ja, er det P5? Finns P5 også? Ja, det er noe som, ja, og det er noe som heter P9. Det har jeg hørt, og det er penis. Ja. Det er jo så urmoro. Ja, urmoro. Men det betyr at også 7-8 finnes. Det vil jeg tro. Jeg bare lurte på hva som P5. P5 tror jeg er en sånn radio som er for meg i min alder. Ja. I min, ja. Og er det noe med at P7 er det gamle klemme 5, og som spiller julelåter da? Ja, det tror jeg lurer på, men det kan være. Men P9 så mener jeg også at det er lurer på om det er det som er sånn norsk... nordisk musikk eller noe sånt. På et radiosoiré som jeg var på her for noen måneder tilbake, så møtte jeg faktisk noen fra P9. Tusen takk. Det vi skal gjøre da, var jo egentlig det vi skulle fortelle om, det var at siden Steinar ikke er i dag, så skal en heldig lytter få lov å være med og gjette i hva koster det. Og måten vi har tenkt å gjøre det på er at vedkommende ettersom bare ringer inn til vårt studio her, K88. Hva slags program har dette blitt? Nei, hva det her, og det er i hvert fall, folk koser seg veldig. Ja, det sier vi. Og telefonnummeret, det har jeg aldri sagt telefonnummer på radioen før, det er 2304-6578. 2304-6578 hvis du har lyst til å være med og gjette hva to forskjellige ting koster i dagens program. Her ringer det allerede, Bjørte. Oi, oi, oi. Hei, som vedkommende la på igjen. Nå ringer det igjen, Bjørte. Skal vi høre. Hallo? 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 Såkalt feiginger som ikke tør å si noe. Ja, men det er greit. Det er greit. Nå ringer det igjen. Hallo, du har kommet til radioresepsjonen. Jeg tror det er vi som gjør noe galt. Å nei, er det noe teknisk? Hallo, ja! Ja, hallo! Hvem er det som ringer? Det er Knut. Hei, Knut! Er det et morsomt alter ego, eller er det ditt faktiske navn? Det er kun min nærmeste kjent å skjønne den vitsen, ja. Ja, det er morsomt. Det er nålestikshumor, som vi kaller det her i radioresepsjonen. Ja, takk. Knut, hvor kommer du fra? Hvor ringer du fra, som de sier i P1? Godt selskap. Godt selskap. Jeg ringer fra Bergen by. Bergen by, ja. Ja. Ikke Bergen Belsen, som er hvis jeg kunne velge. Jo. Ja, nei, nettopp, det var Bergen Belsen. Veldig, veldig bra. Og Knut, du er en av få mennesker som noensinne har fått muligheten til å ringe inn til radioresepsjonen. Hva tenker du? Hva føler du rundt det? Det er stort for meg, mine nærmeste, og min fjerneste. Ja, og jeg skal bare si at det er veldig stort for oss også, for det er veldig sjeldent at det skjer, og bare det at vi er kompable, eller hva heter det? Kompatable! Ja, kompatable, eller flinke til, eller god nok til å få en telefon ut på lufta, synes jeg vittne om. Ja, rimelig utrolig. Men en ting vi har helt glemt, Knut. Unnskyld, hva var det du drev med nå? Er du på jobb, eller studerer du? Hva studerer du i så fall? Jeg studerer. Energiteknologi. Ah, shit, så du vet alt om termodynamikkens lover og entropi? Ja, ja nummer 1, nummer 2 og 0 til termodynamikken. Ja, for de starter på 0 der, de jævlene som lagde den loverøkka der. Men det der får vi snakke om på narspillet når vi møtes på... Backstage etterpå og like mye ligge med hverandre og drikke champagne. Nå, Knut, må vi først spille jingle før vi gjør noe som helst annet. Å, feil, hva? Har jeg spilt jingle eller hva? Nei! Shit, jeg glemte å gjøre den. Jeg gjør den klar, ja. Fuck! Snakk med Knut så lenge. Ja, har du kjæreste? Jeg har kjæreste. Gratulerer. Hun står en plass, og jeg flau over meg nå. Så... Hun står en plass. Hun står en plass. Ja. Så dere er hjemme, så dere er bare hjemme nå på formiddagen og gjør ingenting? Ja, hjemme. Begge to later som de skriver master. Så... Ja, later som, ja. Men i stedet for så har dere vill sex opp etter veggene. Ja, stemmer. Ja, det er det beste. Det er det aller beste. Da er jeg klar til å spille jinglen. Da prøver vi igjen, Knut. Brakke, kirke, klokke, danse, sko og pil. Brukt sykebil. Hijab, hest, runke, klut, vaske, fat og stil. På tur til Kiel. Hva koster det, hva koster det, hva koster det, min venn? Ikke vær i tvil! Hjertelig velkommen til Hva koster det til mine deltakere i dag. Og du kan også si det, Bjørte, for du leder det også. Ja, hjertelig velkommen til våre deltakere i dag. Det er meg, Tore og Knut, og det er deg, Bjørte og Knut. Og Knut, ja. Godt selskap, koselig. Ja. Hvem er det som skal begynne da, Bjørte? Vil du begynne, eller vil du at jeg skal begynne? Jeg kan godt begynne, hvis du vil. Det er superkult. I og med at dere er hjemme, Knut, du og dama, så spør jeg deg og dama, og jeg spør også Tore, hvor mye koster en 30-pakning med nøkken kondomer
på kondomeriet. 30-pakning? En 30-pakning med nøkken kondomer, pleasure, bumps for stimulation. Altså, det er noe knudre greier på han. Og det er ikke lov av damene å bruke internett, Google eller... kondomeriets hjemmesider. Men kan, hvis hun vet det, så skal hun få lov å si det. For det er til hennes nyttelse at man bruker nøkken. Ja, det er faktisk det. Ingen det faktisk nyttelse for deg, Knut, men masse nyttelse for, hva heter kjæresten din som bare er hjemme og slapper av? Hun heter Kristine. Nettopp er det en Kristine og Knut, som er morsomt med alliterasjon, elsker det greiene der. Ja, det er derfor jeg kalte oss da. Knut, har du og Kristine, har dere notert ned et tall på hva dere tror det koster? Ja. Ja, ok. Bra. Og så skal vi da gjøre dette unna først, Bjørte? Ja, nei, ja, nei, eller er det meg nå? Ta deg nå først. Ok, og så i tillegg til å gjette på hva en 30-pakning nøkken koster, så skal dere også prøve å gjette på hva et skiskyttergevær koster. Og da snakker jeg om den mest vanlige modellen som brukes av 95% av skiskyttere nå om dagen. En Anschutz Fortner Sprint 22-kaliber, 16mm løp med dioptersikte og faens oldemor veier 3,7 kilo. Ja, du ser tysk produsert ut. Ja. Det høres veldig Anschutz, det er vel egentlig det når Tyskland tok over Østerrike, er det ikke det? Ja, ja. Sånn eller Anschluss. Eller Anschluss, det er mye av det samme. Det eller Anschluss. Eller Anschluss, altså det er masse humor masse på en gang. Ja, ja. Og Knut og Kristine, har dere, driver dere selv med skiskytting? Ikke i dag. Nei, jeg har aldri drevet med det. Nei, jeg driver litt med de helgene. Jeg driver med det bare i påsken. Og da lange, lange gode skiskytterturer på fjellet. Da spør jeg aller først Knut, og da spør jeg, hva tror du en 30-pakning med nøkken kondomer koster på kondomeriet? Jeg har skrevet ned her. Ja. 179 kroner. Ja. Hva tror du, Tore, at en 30-pakning koster? Jeg bare minner mine fra da jeg var ung og trengte kondomer. Jeg trengte ikke, men jeg hadde lyst til å ha det. Ja. I den tro at det kanskje kunne komme sex rundt hjørnet. Ja, hvorfor trengte du det ikke? Å nei, for det var ikke damer. Nei, det er riktig. Jeg mener å huske at det var så ille dyrt. Ja. Og en 30-pakning har jeg da gjettet meg til at det koster 229 kroner. 229 kroner. Ja. Da skal jeg si at vi har en vinner. Ja, skal vi ta det før vi... Nei, det kan vi... Nei, men da tar vi den først, Bjørte, så gjør det rent. Vi har en vinner, og hvem er vinneren? Vi har en veldig klar vinner. Og jeg skal si hva prisen er. Ok. Det er selvfølgelig 169. Det er ikke sant! Det er ikke sant! Det er Knut som er vinner! Helskottes. Ja. Helskottes. Men det kan bli 1-1 hvis dere har gjettet, hvis du har gjettet best på skiskytterifte, Bjørte. Ja, det stemmer. Det stemmer. Og da begynner jeg først med deg, Knut. Hva tror du en Anschutz Fortner Sprint 22-kaliber skiskytterifte 16mm løp V3 koster? Der går jeg for 14.999. 14.999 fra Knut. Og Bjørte, hva tror du? Jeg må bare si at jeg er litt usikker på hva det geværet heter for noe igjen. Hva sa det heter? Anschutz Fortner Sprint 22-kaliber skiskytterifle 16mm løp V3. Ja, det var det jeg trodde det var. Da skrev jeg 4.500, jeg. Ah, 4.500, og det er jo ikke tvil om at Knut er dagens store vinner for en Anschutz Fortner Sprint 22-kaliber skiskytterifle 16mm løp V3 koster 33.980 kroner! Nei, det er jo ikke mulig. Det er jo alt for mye. Ja, det er meget mye. Det er meget mye. Kan du ikke bare få et luftgevær for en tusenlapp eller noe sånt? Ja, jeg ville nok begynt der i hvert fall. Hvis barna mine fattet interesse for skiskytting, ja, går det nok ikke rett på en Anschutz Fortner Sprint 22-kaliber. Det gjør jeg nok ikke. Herregud, gratulerer så mye, Knut. Dette var veldig stas for dere masterstudenter. Det er veldig stas. Har jeg vunnet. Anschluss 22-kaliber. Nei, du har vunnet en reise til julestjernen for to masterstudenter og et gavekort på glassmagasinet på 300 000 kroner. Og en 30-pakning med kondomer. Det har du til hennes nyttelse. Ja, ja, ja. Har du noen ting du vil reklamere for, eller noe morsomt du vil si til vennene dine eller kollegaene dine før du går videre? Nei, jeg får gratulere Mågni med dagen i dag. Hvis jeg kan... Har morra de bursdag i dag? Nei, det er fantastisk. Nei, Mågni har bursdag i dag. Mågni, hvem er det? Mågni, det er en veldig god venn av meg. Ja, ok, jeg trodde nesten det var årets ansikt 2007 du siktet til, men det var jo Dagny. Nei, nei, ja, Mågni var 2008, hvis ikke det er helt feil. Mågni var året etter, selvfølgelig. Gratulerer så mye til Mågni, og gratulerer så mye til deg, Knut, og kjæresten din, Kristine. Koster deg så mye videre. Julestjernen, og...
og alt på Glassmagasinet når dere skal dit sammen. Det blir kjempehyggelig. Nå kan ikke du bruke mer sendtid, for det er egentlig vi som bestemmer hva slags sendtid som skal brukes på hvem. Tusen takk for at du var med, Knut. Vi setter pris på at du er her sammen med oss i godt selskap. Ha det! Ha det! Ha det! Vi skal høre Turbo prikk, prikk, prikk med sangen Get It On. Radioresepsjon NRK P13. Turbo pip med Get It On her i radioresepsjonen på P13 med Bjarte, Paul Tjøstheim og Tore Sagen, lillebroren til Steinar Sagen, på alle mulige måter, både i alder, vekt, men ikke i høyde. Det er faktisk det er, ja. Storebror. Det er litt kul. Det er det eneste kule som er å være større enn, hvis du skjønner. Ja, jeg skjønner. Er du den høyeste i familien? Ja, altså i vår trykker vi om mamma og pappa. Ja, høyere både mamma og pappa. Akkurat, akkurat. Vi tenkte, vil du bare fise i gang med Aktualitetsmagasinet? Ja, la oss. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Ja, du rekker opp hånden, Tore. Du kan godt snakke først. Ja, jeg er så vant til å være så høflig, og vi er en stor gjeng, så jeg pleier å rekke opp hånden. Men jeg ville bare egentlig si hvor aktuell denne jinglen har blitt nå, ved å se Trond Giskes liv i bilder. Da jeg lagde denne jinglen for mange år siden, da visste jeg ikke at det var sånn Trond Giskes liv i bilder vi skulle se. Nei, tenk det altså. Jeg trodde det var på en måte mye mer klassisk Trond Giske mistet livet bilder vi skulle se. Det var litt skryting av egen jingle. Jeg tenkte jeg bare skulle ta første innsendelse. Ja, gjør det. Per Eikrem. Hei, Per! Og det betyr da, altså, etternavnet hans betyr at han ikke er krem. Eikrem. Han kunne bare hette Per Menneske, egentlig. Ja. Eller Fløte. Eller fløte. Per Eikrem og kameraten brukte 2 timer på å bære sofaen til hytta. Da de kom fram, viste det seg at sofaen hadde feil farge, skriver VG. Hadde dere beholdt sofaen i feil farge og båret den tilbake, har Jon Fredrik Clausen sendt inn. Og jeg vet ikke om du kjenner til denne saken, Bjørte? Nei, det gjør jeg ikke. Da kan jeg orientere litt, for jeg har lest den i sin helhet, og det handler om... Wow! Ja, det kan du si! Jeg er opptatt av journalistikk og ting som skjer i verden. Og det handler altså om Per Eikrem, som kommer fra Oslo. Ja. Men har en hytte i Molde. Ja. Han har bestilt en sofa fra Scheidar. Mm. Han flyr fra Oslo til Molde, for det må du jo når du har hytte i Molde. Ja, shit. Jeg synes jo mye av saken ligger bare der. Ja. At du kan bo og slå hytte i Molde, jeg hadde tenkt at det er mulig. Nei. At han må kjøre eller ta tog eller sånt for å komme til hytta. Men han flyr til Molde, drar da til foten av fjellet hvor Scheidar leverer denne sofaen innpakket i plast, sammen med sin gode venn Stig Ombø, så bærer han denne sofaen i 2 timer opp til der hvor hytta ligger. Ja. Når han kommer dit, så river han av plasten. Først, så, for øvrig, så fleiper Stig Ombø om at tenkes det er feil farge, og vi har bært den i 2 timer. Han river av pappen, og den er grå når det var flaskegrønn han egentlig hadde ønsket seg. For grunnen til at jeg sier er fordi at det var jo ikke den verste fargen den sofaen kunne vært. Nei, men for Per Eikrem så var det ikke grå bra nok. For jeg tenkte, når jeg hørte det, tenkte jeg ville åpenbart bare ringte Scheider og si bare, jeg er litt skuffa, dere ga meg feil sofa. Jeg skulle ha en mørkegrønn, men jeg fikk grå, men det får bare gå. Dere kan gi meg litt avslag eller sånt. Ja. Det er ikke Per Eikrem. Nei, skjønner. Er det deg? Det er meg. Det, ja. Per Eikrem, han ringer til Scheider og sier jeg har fått feil sofa. Jeg skulle ha grønn, men jeg har fått grå. Og det som skjer da er at Scheider kommer, og de leier inn 2 Scheider-bærere til å bære sofaen disse 2 timene opp til hytta. Og jeg antar at de tar med seg den grå ned i noe sånt. Det står det dessverre ikke noe om typisk VG. Men det synes jeg jo er fantastisk gjort av Scheider da. Ja, og Scheider sier at dette har, de har levert sofaer i hundrevis av år, og dette har mer eller mindre aldri skjedd til. Det tror ikke jeg på. Det tror ikke jeg på. At det skjer først nå, når de har så mye sånn logistikk på data og bla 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 bla, og at ikke dette skjedde før, nei, det tror jeg ingenting på. It's a lie. Men du, dette minner meg om at jeg måtte jo bygge ny seng i TV-stua til min... Hvorfor det? Hva skjedde med den gamle? Nei, den ble slitt ut for å si det sånn da. Nei, det var i forbindelse med min kones knuste hæl. Ja. Og da kom jo jeg hjem, og jeg bar jo alt opp selv. Og jeg dro da på meg en skikkelig kink i ryggen, hvis det er
noe som heter det? Ja, det er visst noe som heter, men jeg vet ikke hva det er. Nei, jeg vet i hvert fall at jeg kunne nesten ikke reise meg opp dagen etterpå da jeg sto opp fra senga. Så ble kroket ringeren i Notre Dame-aktig ryggutførelse? Ja, rett og slett. Jeg måtte spasere litt oppreist en times tid rundt i stua før det ga seg. Men det som skjedde da, når jeg kom hjem med første runde, viste seg da at jeg hadde fått feil madrass. Så jeg måtte tilbake på IKEA. Hadde du båret den opp alle etasjene? Ja. Og der på IKEA så er det ikke noe knussel. De sender ikke to karer for å bære den madrassen opp igjen. I hvert fall ikke sånn kjapt med en gang. Nei. Sånn at hvis dette skulle ordnes i en feil, så måtte jeg gjøre det selv da. Ja. Altså sånn sett så er jo da Scheidar et bedre møbelkonsern enn IKEA, fordi det er på en måte i mindre i skala, kanskje ytter litt bedre service, og særlig da i områder sånn som Molde. Men ville du, hvis du og Stig Ombø, hvis du er venn med Stig Ombø da, ville du prøvd å få en ny sofa, eller ville du bare latt den grå stå? Jeg er jo mer typen som hadde latt den grå stå og ikke tørt å ringe og spørre om prisavslag. Nei, jeg hadde ikke gjort det heller, sa du. Men jeg hadde nok kanskje ringt, jeg hadde nok etter å få tenkt meg om, mannet meg og kvinnet meg opp, ringt og sagt at dere har sendt meg feil sofa. Jeg tror du ville blitt rasende, Bjørte. Ja, jeg føler ikke at du kjenner deg selv ordentlig godt. Jo, jeg ville nok blitt rasende, men den type ubehagelige telefoner, de unngår jo jeg i det aller lengste. Ja, unnskyld, Bohus, rettelse, Bohus, alt jeg har sagt. Bohus! Bytt ut Scheidar med Bohus, spiller ingen rolle, det er samme greie. Det er samme greie, ja. Jeg merker at jeg vil la den grå stå og bare vet om hva slag, ass. Det er ikke noe Per Eikrem, ass. Nei, for det er så mange andre farger som kunne ha ødelagt mye mer enn den grå, for grå går jo stort sett fint til det meste. Den fargen som jeg hadde kanskje blitt mest opprørt av å få, det er jo City Camo, altså en blanding av grå, blå og hvit i Camo. Men det er jo ikke noe sted det passer bedre enn puta, da. Nei, det er riktig, for det er her litt sånn skaven. Ja, men det er jo City Camo nå, det er for å gjemme seg i byen, ikke i skaven. Åh, heter City Camo? Hva er det andre Camo heter? Er det bare Camo? Ja, bare Camo. Skaven Camo, så er det Desert Camo, og så er det den Camo som jeg ikke forstår, som jeg tror bare er en del av motebildet, som er gul, hvit og svart. Hva slags Camo er det? Hvor er det hjemme deg da? Åh, nettopp. Det er jo litt sånn Watchmen Camo, kanskje. Watchmen Camo, eller Humle Camo, som også, hvis du skal hjemme deg blant humler, da, eller vepser, som også er gul og svarte. Ikke som i hvit. Nei, for jeg tenker med Camo-sofa, så kunne jo det være kanskje gøy å ha ute på terrassen på hytta også. Ja, det kan du si, men det er vel mest fordi du tror at ikke noen skal se den, liksom. Ja. Og da er det heller ingen som kommer til å stjerne den. Nei, det er ikke riktig. Hvis det er noen som for eksempel ser på hytta fra lang avstand med kikkert, så ser du noen sofa utenfor deg? Nei, ingen. Kommer fra Hanne Panne. Hei, Hanne. Hun skriver Georgine, eller Funky Gine, reagerte med å storme av scenen da hun bare kom på andre plass i Skal vi danse. Er det ikke mer charmerende å vise glede på vinnerens vegne enn å bare være surmus og furtiguri? Mistet respekten for henne der, altså, skriver Hanne Panne. Ja, jo, er det sant, altså? Hun stormet hun av live og direkte på TV 2? Det hevdes her. Jeg så ikke dette selv, men jeg har inntrykk av at hele resten av landet har sett det, for de hadde jo fantastiske seertall. Jeg trodde Georgine, hun var all for sports og good loser, som man må være når man driver med sports, men jeg skjønner jo også, man har jo lagt ned ganske mange, la oss si, absolutt. Du i utgangspunktet hater å danse. Ja. Og du hater TV 2, og du hater alt som har med sånne skinnende gulvproduksjoner å gjøre. Og så har du jobbet deg gjennom hele, og du føler at du er en av favorittene, og så taper du mot en svømmer. Ja. Det er jo helt forferdelig. En svømmer er jo i min øyne motsatt av en danser. Og jeg tenker at det var med liksom danser under vann-aktig, at det skulle ikke forundre meg om en svømmer kunne danse veldig bra. Da. Ja, nå føler jeg at du blander svømmer og undervannsdanser. At de er ikke nettopp, nødvendigvis samme. Ja. Men han er helt klart god til å bevege seg under vann, men ikke nødvendigvis rytmisk. Nei, det er sant. Men jeg tenker jo også at det der å kunne vise hva man egentlig føler, er jo en positiv ting. Ja, og kanskje en litt mangelvare her i Norge. Ja, og jeg ville jo stått, hvis jeg var henne, så ville jo jeg blitt stående inne der og svelgt unna for ikke begynne å grine grått bak masken. Jeg sa, jo, det var akkurat jeg håpte på at jeg skulle havne på andre plass. Det var det beste som kunne skjedd meg. Altså, jeg gratulerer, det var så velfortjent. Ja, for det er jo den verste plasseringen du kan få, er jo egentlig andre plass. Fordi, ikke tredje? Nei, for da har du vunnet bransjefinalen.
Ja, sånn. Mens andreplass, da har du ikke vunnet noen ting. Da har du klemt mellom to glade personer. En som er bare glad for at jeg var den beste av taperne, ja. Og da mellom der og den absolutt beste. Men ikke for å kvarulere, Tore, men det er jo ikke noen bronsefinale skal vi danse. Det er jo bare tre igjen, og så ryker du ut. Så da, og i det programmet så er du jo en enda større loser, for da er det to som står igjen, og du, ja. Det er jævlig godt, det er jævlig godt argumentert. Det er veldig, veldig hyggelig. Det jeg savner da i Skal vi danse er en skikkelig god bronsjefinale, og der kunne jo også TV 2 melke annonsørene for enda mer penger ved å kjøre en uke til. Først er det bronsjefinale, ja. Og parene som hun sier, hun, jeg kaller henne Hotten Myrtveit, heter den, er det den heter? Nei, jeg husker, jeg vet hvem du mener, men jeg klarer ikke jeg føler at den heter Hotten Myrtveit, men jeg tenker ikke at det er den egentlig heter. Nei, det er Aslaug Aslaug Snevernes. Aslaug Snevernes, hun sier i hvert fall parene, i stedet for parene har lagt merke til, så er, ja, litt har jeg sett på jeg da. Ja, det har du. Jeg ville ikke gjort det, jeg ville også grått bak masken akkurat som deg, Bjørte. Ja, nettopp, to min, på triste sånn. Ja, selvfølgelig. Ja. Skal vi spille litt musikk? Ja, faen, klokka er jo 12:13:16. Shit. Det var nesten så jeg fikk 12:13:14, men det rakk akkurat ikke. Vi kan altså vente til 12... Nei, det blir 12:14:16 i så fall, da. Det blir for lenge å vente. Vi spiller musikk. Can I Be Forgiven? High as a Kite. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Aktualitetsmagasinet jingle før det High as a Kite med Can I Be Forgiven. Og den låten vokser på meg, rett og slett. Ja, det er en god låt som jeg tror kommer til å gjøre det stort på store stadioni rundt omkring i verden. Men om den spilles i år 3000, usikker. Ja, det er vanskelig å si. Den er jo såpass ny, så jeg vet ikke helt slitestyrken. Ja, den har større sjans, kanskje. Nei, men jeg vet ikke, jeg kjenner ikke slitestyrken før jeg har hørt den i noen år. Og det er jo for øvrig den andre låta i livet mitt jeg har hørt, hvor de bruker ordet koi, altså genert på engelsk. Ja. Typisk Koi Roy, det er forrige gang jeg hørte det. Og så igjen da i 2019 med High as a Kite. Ja, det var Paul Simon første gang da. Ja, men ikke Art Garfunkel. Nei, kanskje det er Simon & Garfunkel. Nei, kanskje bare, jeg vet ikke, jeg, for meg er Paul Simon også Art Garfunkel. Jeg klarer ikke å liksom skille de to. Kan du ikke se forskjell på de? At jeg klarer, det er det jeg klarer aller best. Jeg kjenner for eksempel ikke Art Garfunkels solokarriere over hodet, hvis han i hele tatt har noe. Han har det, men ja. Kan ikke måle seg med Paul Simons. Nei, ikke det hele tatt. Nå ville Steiner kuttet ut for lenge siden, men vi skal fortsette. Nei, vi fortsetter med Paul Simon og Art Garfunkel. Det er jo voksenmusikk, Paul Simon. Og da jeg føler at gjennomsnitt alderen når han spiller i Oslo Spektrum er 64 år. Ja, men det er en del flere kvinner enn på andre sånne... Han drar mye mus, er det det? Nei, ja, det sier jeg ikke. Han drar i hvert fall full hus. Men i hvert fall, det jeg skulle si var bare det at det lukter ikke så mye tårfis og svette på hans konserter som det kan gjøre på enkelte andre artister som trekker mennesker opp i høy alder. Ja, høyere utdanning kanskje de har. Ja, det kan noe godt være. Ja, det er pure spekulasjon. Pure spekulasjon. Ja. Vi skal dundre løs på neste innsendelse. Hva vil du begynne der, Bjørte? Jeg kan godt begynne med en mail fra Bertil. Nei, Bertil. Han spør, hva synes dere om disse selvbetjeningskassene som popper opp rundt omkring? Kassene. Kassene, ja. Riktig. Og da legger han ved en lenke til en dagbladssak som forteller om en dame på 17 år som heter Otilie, som var og kjøpte banan på Meny. Hun ble stoppet, for hun hadde trykket inn feil banan. Det var egentlig en first price banan. Hun skulle kjøpt, men i hvert fall hadde trykt inn en, måtte i hvert fall betale 2 kroner i erstatning, for hun hadde trykt inn en... Ja, for first price banan må være den billigste bananen, så hun kjøpte kanskje en Bama eller noe økogere. Ja, det er sånn, selvfølgelig. Jeg hadde litt jernslag der, tøyde. Så hun trykte inn på first price pris, ja. De er så jævlig observange, de der kontrolløren som står der. Men så viste det seg nok at antageligvis så hadde de en, jeg skal ikke si nazi, eller at han var nazist da, men at han viste nazistiske tendenser. Ja. Han sto over skulderen. han sto og kikket Otilie over skulderen og fikk med seg at hun trykte inn en veldig fancy sussete banan på first price pris. Ja. Og så ble hun tatt til siden, og så sa hun, unnskyld, beklager, jeg har gjort en feil. Hun var i farta, hun hadde vært på trening, eller skulle på trening. Og så sa hun denne... Du ble sendt i Ravensbrück. ja, nesten. Ja, det er såpass. Det er såpass, jeg får si at, nei, det holder ikke med å komme med 2 kroner her. Du får bli med inn på kontoret.
backstage på meny, ja. Og der fikk hun kjeft og fikk kjeft, ja, og fikk beskjed om at dette kom antageligvis til å bli anmeldt for 2 kroner altså. Helvete. Ja, så hun ba jo om unnskyldning og så videre, og til slutt så gjorde hun jo det som er det lureste man kan gjøre, man ringer etter far. Ja. Så kom faren ned og slo knyttneven i bordet, og så har meny da bedt om unnskyldning etterpå. Ja, det er det nedrigste jeg har hørt, men Norgesgruppen har funnet på de siste 20 årene. Ja, det, nå kom jeg ikke på noe nedrig Norgesgruppen har gjort altså, for 20 år, lenger enn 20 år tilbake, men det høres veldig nedrig ut. Veldig, veldig nedrig. Men at jeg må bare si at jeg tenker at når vi skal ha sånn selvbetjeningskasser, så mener jeg at da må det bare holde med et banansymbol. Vi kan ikke få opp 8 forskjellige banansymboler og så videre. Jeg synes hvis dere vil at vi skal gjøre kassabemanningens arbeid, så er vi nødt til å få alle bananer til first price pris. Ja, ja. For jeg har jo også da, jeg er ganske glad i selvbetjent kasser, for jeg synes det er gøy å drive med strekkoderesing, så ung er jeg. Ja, jeg samme her synes det er kjempegøy, og jeg liker godt å veie ting og sånn, men det er jo litt pes når du kjøper øl da. Ja, og jeg liker ikke å veie ting heller, jeg kjøper kun strekkodebasert mat, og ikke da ting som er aldersgrense. Nei. Så jeg bare sånne rene, faste ting, lyspære, kok, Coca-Cola, Faris og andre sånne... Sosolo, Vivi Villa, champagnebrus. Nei, så... Og hvis jeg har dårlig tid, selvfølgelig vil jeg aldri finne på å gjøre det. Nei, nettopp. Men jeg føler jo at jeg gjør... Altså, jeg jobber for Coop når jeg er der og handler. Ja, det føler jeg også. Og jeg må si en ting til som jeg har bitt meg merke i. Og det er at jeg har jo vært innom det som heter Burger King. Ja. Og der må du jo gjøre hele jobben selv. Også. Jeg tror faktisk det er sånn på McDonald's også. Du må gå inn... Har det kanskje blitt det, ja? Ja, du må innom en computer og velge deg ut forskjellige ting. Og når du ikke går der så ofte, så bruker man litt tid på det. Og da står det jo bare en løk, eller løk inne, ja. I bak i kassen der, og ikke gjør noe som helst. De står egentlig bare og venter på at du skal komme bort med den lappen. Og jeg mener, akkurat i det tilfellet der, så ville det gått mye, mye fortere hvis de kunne bare gå bort dit og si jeg skal ha en quarter pounder, en cola, that's it. Det ville gått mye, mye raskere for meg. Det er så fucking senere. Og en annen ting som jeg ikke liker med dette at man handler på skjerm, er at man får faktisk ikke et ordentlig inntrykk av størrelsen på hamburgeren når man skal kjøpe den. Det er litt sånn som... Er du liksom falling down-aktig? Så ille er det ikke, men jeg husker bare at min gode kollega og venninne Pernille Sørensen bestilte sleiver på internett og da de kom i posten så viste det at det var at det var rett og slett sleiver til dukkestue hun hadde bestilt, men på nettet så ser det ut som vanlig størrelse sleiver. Nei, men de var ikke større enn en liten penn når hun da fikk det. Nei, shit altså. Kan ikke lage julegrøt. Kan ikke det. Ja, du kan lage dukkegrøt. Kan lage dukkegrøt. Ja, det kan du. Hvis det er det det heter når dukker lager grøt. Akkurat som vi kaller det menneskegrøt når vi lager grøt. Nei, for det må jo være en, jeg skjønner at det handler om bemanning, men det er et eller annet sånn at jeg må tilbake til Burger King for jeg fortsetter rasen. Det må jo være hyggelig for de som jobber der å være, en, eller hva heter det, sysselsatt med noe, ja. At de skal holde på å gjøre noe i stedet for at de bare står og før, venter på. Ja. Før kunne de jo si, jeg jobber med mennesker, mens nå kan de bare si, jeg jobber med data. Jeg vet ikke hva som egentlig er best. Egentlig ville jeg foretrukket data, faktisk. Ja, og egentlig ville jeg kanskje foretrukket hvis de sa, jeg jobber med mat. Ja. Men den gamle interaksjonen, det å jobbe med kunder, kunden er alltid rett og sånne ting, ja. Det blir jo helt borte, for jeg kan ikke skrike, jeg er misfornøyd inn i dataen heller. Nei, men det er veldig, veldig fristende. Det er superfristende. Ja. Man har lyst til å knutte skjermen av og til. Ja. Har du en aktualitet til, Tore? Eller vil du? Jeg har en så veldig godt selskap innsendelse her. Ja. Den tror jeg er laget av NRK for at ansatte i NRK skal lage koselig innhold av det. Nei, shit. Og det handler selvfølgelig om hva, dette er da Helge Børresen som har sendt inn. Hei, Børresen. Han skriver, hva tenker radioresepsjonistene om at selskapet Nye Veier vil sette opp radioer som spiller P2 døgnet rundt i enkelte områder på E18 mellom Arendal og Tvedestrand for å skremme bort elger som forviller seg ut på Europaveien? Og du tror kanskje det er bare en tøysesak fra Satiriks eller noe sånt nå? Men det er det ikke. Neida, det er rett og slett i følge da Nye Veier, så har P2 det som skal til, nemlig både prat og musikk. Det føler jeg kanskje egentlig alle radiokanaler i hele verden her. Ja, det føler jeg også. Ja, ja. Bortsett fra NRK Alltid Klassisk, NRK Alltid Jazz, Alltid Båtvær, som ikke da vil funke, for der er det bare prat eller bare musikk. Og da, det liker ikke elgene.
Nei, nettopp. Det er ikke det at de ikke liker høykultur, men det er bare det generelt prat de ikke liker. Men kan det tenkes at det, for jeg skulle først være sånn og si litt sånn fordomsfull og si at de nye veierfolkene er litt sånn fordomsfulle og tenke at ja, P2 det er pling plong og høykulturelt. Ja, for jeg er ikke så sikker på om de i veivesenet, som jo er på en måte, de er nok ikke klassiske P2-lyttere, de er nok mer P4, nei, at de vet egentlig hva P2 er for noe. Ja, det jeg lurer på, men at det, nå er det fordommene mine som snakker, men det kan også godt være at det er type stemmer de har hørt på P2, at dette er noe de har forsket på, ja. At de har prøvd forskjellige kanaler og endt opp med at det er litt sånn intellektuelle, dype stemmer og litt sånn korte fiolinstykker som er mest hatet da. Jeg kan ikke forstå at ikke en intellektuelt nysgjerrig elgku ikke setter pris på verdibørsen. Ja, ikke sant? Så ikke mye sant. Gøy som er det, og av og til er det kanskje ting som angår elger også. Og det kan jo gå timevis på P2 vel uten at det er musikk i det hele tatt. Ja, og kanskje de diskuterer moralfilosofi som handler om er dyr like mye verdt som mennesker, og det er jo veldig interessant. Det er veldig interessant å vite, ja. Nei, det virker ikke som de har forsket noe særlig på det, men det er bare noen, hva heter han som uttaler seg her da? De har prøvd med noen gjærer som tydeligvis ikke virker. Jeg vil jo gjette på at gjærer funker bedre enn P2 med, ja, men... Men det kan jo godt være også at det er noe med at det er det på P2, at det er, nei, det er på alltid nyheter, der er BBC World. Herregud, det er kjedelig. Ja, det er kjedelig. Men da sovner jo elgen før det kommer frem til veien. Kanskje det kan være noe. Ja. Det er Tordis Vandeskog, utbyggingssjef i Nye Veier, som, og hun ser ut som noen typisk P2-lytter under. Hun har gul hjelm og refleksvest og sånne ting. Ja. Det er P4 det, altså, eller P1. Men dette vil altså være høytaler som vent inn mot skogen, da, som, sånn at jeg som bilfører, eller bilpassasjer aller helst, ja. Ikke vil få særlig mye med meg av P2 hvis jeg ruller ned vinduene. De har møtt noen motstand, og Ole Jakob Thorsen, han blir intervjuet i NRK, og han synes at det kommer til å bli veldig forstyrrende, for han sier, dette er et, holder fast for adjektivet, dette er et gammelt turområde, derfor vil han ikke høre musikk der. Ikke at dette er et turområde som mange bruker, men det er et gammelt turområde. Ja, gammelt turområde. Og vil fortsatt være det, skriver sier han og så videre. Det slutter ikke å være et gammelt turområde med det første, og at det da kan ødelegge for å overdøve noe annet fuglekvitter, som han gjerne vil høre på. Ja, men jeg mener, er ikke teknologien kommet så langt at vi kan bare, at det kan være noen slags sånn bevegelsesensorer, at når det kommer elg i nærheten, så slås P2 på? Det er jo faen man bare kjøper på Klas Olsson. Ja, det er dævende meg ikke noe. Og Ole Jakob Thorsen kan jo også gå med en Bose Noise Reduction hodetelefoner hvis han så innmari er opptatt av å høre på fuglekvitter og spille da fra CD eller noe sånt nå. Ja, ikke sant, ikke sant. Det er klart det. Vi må dundre videre, Bjørte, for vi har brukt så mye tid, merkelig nok. Ja, ja, ja. Her sitter vi alene hjemme og koser oss, for Steinar driver med andre prosjekter. Ja! Vi skal høre litt deilig musikk før vi skal gjøre masse mye mer morsomme greier. Dette er Ash. Altså, uff da! Ja, nei, ikke sånn Ash da. Det er Aske på engelsk. Walking Barefoot. Uff. Radioresepsjon NRK P13. Jon Olav Nilsen og Hans Nordsjøen, som jeg antar da er på en måte gjengen som spiller i gruppa. Liksom. Det er alltid sånn at artisten heter noe, og så er det navnet, det er gjengen som spiller bak. Ja, det tror jeg. Jeg synes det er litt gøy bandnavn, jeg. Synes du det er bedre enn Fjerne slektningene? Nei, det synes jeg kanskje er bedre. Ja, for det, Fjerne slektningene, for det er jo så, det, altså det er ypperlig. Litt dobbelt betydning, ja. For det er fjerne slektinger kan, på en måte, ja. Men de er også fjerne, og det er jo da Onkel P, han er jo kjent for å være en sånn, han har jo veldig pottaktig. Oh, shit, det lar ikke jeg gi deg. Nei, de fjerne, det. Nei, nettopp at det er de fjerne som vi røyker vekk, liksom. Ja. Nei, altså, vi har jo snakket om det flere ganger her i radioresepsjonen, at det er en fantastisk dobbelt betydning i og med at de er litt sånn pottaktige folk, ja, som driver med hiphop. Ja, nettopp, så jeg fulgte kanskje ikke med deg. Jeg tror ikke du fulgte med deg, jeg tror du satte dine egne tanker. Nei, for vi har jo under, det, kan jeg bare fortelle hvis det er av interesse at vi sitter jo ikke her helt stille når musikken spiller. Nei. Da har vi på en måte vårt eget radioprogram, Behind the Scenes, og det vi har snakket om nå mens dere hørte på. Du kan jo skru over, du vet, kan jeg bare si noe morsomt først? Selvfølgelig. Det er at du kan høre på selve stikken, altså prate mellom to låter her, ja, på P13, men hvis du skrur over på vår inverterte negativ kanal P31, så kan du høre bare praten mellom låtene. Jeg skulle ønske det var sant, og det var gøy. Jeg er veldig glad for det. Det var kjempegøy. Så kan du fortsette med det du skulle si. Det vi snakket om der, det var hvor vi skulle ha hytte. Vi er jo vanlige folk. Ja, vi er vanlige folk, ja. Og da, det var jo på grunn av Per Eikrem og hans hytte i Molde, ja, at vi reagerte veldig, jeg reagerte veldig sterkt på det at jeg måtte fly for å komme til hytta. Ja. Som jeg synes virker slitsomt. Det er sånn, hvis jeg skal ha med en gammel lampe, så må jeg sjekke inn den og sånne ting. Men samtidig ha en hytte der i Molde-området, ut i havgapet der, er sikkert
helt fantastisk. Ja, jeg ville blitt litt lei av sånn der, når jeg er ned og handler på den lokale Coopen, og så er det sånn, går det her? Jeg blir alltid litt sånn nedstemt av Molde-dialekt, for jeg synes det virker som de er så negative til alt. Å ja, men du snakker jo ikke med folk generelt, gjør du det? Så jeg bare, du kunne jo gå inn ikke generelt. På... Nei. Men tror du ikke du kan få mat på hyttedøra? Kanskje jeg får mat på hyttedøra, og kanskje det er selvbetjente kasse på Coopen i Molde, det skal du ikke se bort fra. Det skal du ikke se bort fra. Men så var, det, da er jo det, det evige dilemma som kommer inn jevnt og trutt, som er da hytte ved havet, eller hytte, nei, hytte ved sjøen, hytte på fjellet. Ja, for det, det er en eller annen grunn, så er det ikke noe mellomting mellom de to som hytte sånn halvveis opp til fjellet, det er ikke noe som heter. Eller, nei, hytte ved heller, foten av fjellet, er ikke noe som heter. Eller hytte sånn en kilometer inn fra kysten. Ja, to, altså en halvtime å kjøre til kysten, hytte, ja. Heller ikke noe som heter. Nei, det har jeg vokst opp med. Ja, har du det? Men ja, vi hadde forresten vann bare et par hundre meter fra hytta, så da ble det jo at vi badet i det ferskvannet. Jeg har jo 20 minutter å gå til havehytta. Så, men det er jo veldig, har ikke noe med fjell å gjøre, men har mer med hytte ved sjøen å gjøre. Men du kan vel gå ned til det, det havet raskere enn 20 minutter? Jeg klarer det. Ja, for du kan gå ned noen skråninger og sånn. Ja, jeg kan masse snarveier, og det, er det sånn. Men, men hvor fort kommer du da til sjøen? Det kjappeste jeg kan komme til sjøen? Ja. Du ser jo sjøen fra 9 minutter, kanskje. Det skal jeg klare. Men jeg håper jo veldig på at worst case scenario til IPCC, altså FNs klimapanel, slår til, hvor du da kan risikere å få en havnivåstigning på har jeg hørt i hvert fall da, worst case da, ja. I 2050 eller 2000 eller når det er, på 60 meter. Og det ville vært bare prima for meg. 60 meter? Ja, det er kanskje litt mye. Ja, det hørtes mye ut. Men ok, IPCCs nivå 2 da, som kanskje er litt sånn mellom 10-15. Ja, da vil jo den hytta de være helt perfekt plassert. Det er så prima, og da er det sikkert 40 grader hver sommer, ja. Og jeg har bare, jeg ligger og jeg kan sitte på terrassen og ha totlottene det varme vannet. I varme, ja. Ja. Fantastisk. Og da sitter du selvfølgelig på den kamosofaen din. Da sitter jeg på bykamosofaen min, ja. Ute, som står ute, som ikke kan ses på avstand. Ja, riktig. Det er riktig. Herregud. Så når man snører alt sammen på den måten, da skjønner du hvorfor vi vinner så mange priser. Ja, det er sant. Vi må jo rekke en runde til med Aktualitetsmagasinet, Bjørte. Ja, så den tiden frem til det, den skal du få lov å nyte sammen med en jævlig god venninne av oss som heter Gwen Stefani. Og hun sier som jeg pleier å si, what you waiting for, ikke what are, for det pleier ikke jeg å si, for jeg glemmer alltid are. Og det gjør Gwen også. Her kommer den i hvert fall. Her kommer den i hvert fall. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se Trond Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Jeg skal ta en innsendelse som kommer fra Wienerschnitzel von Spytryne. Hallo. Vedkommende skriver, han heter egentlig Olav. Han skriver, hei jenter, Nettavisen, en av mine favorittaviser, ja. Som har et navn som er veldig lett å forstå. Det er på nett, og det er en avis. Ja. De skriver om en ny oppfinnelse gjort av forskere ved Penn State University, altså nabouniversitetet til Bryant State University, som gjør, bare til deg Bjørte, ja, takk. De andre trenger egentlig ikke å høre på det, som gjør at avføring ikke setter seg fast like lett i doskåla. Dette skal spare rundt 90% av vannforbruket. Hva tenker du om det, Bjarte? Er dette noe Norge kan leve av, prøve å patentere og leve av etter oljen? Det var et litt sånn sidespor. Nei, men det var morsomt. Men hva var det du sa at det var for noe? At det skulle, jeg skjønte hva det skulle gjøre, men var det noe spray? Eller var noe? Det, har vel på en måte, det er vel mulig å implementere det i selve porselenen da, på fast basis, men sånn som jeg har forstått det, så er det da på en måte litt sånn som formfett, at du sprayer det i skåla, ja. Skiter på det, og så vil det da ikke sette seg så mye puss og dritt i det, og at jeg bruker mindre vann da på å tømme skåler rett og slett for dritt. Men hvorfor ikke implementere det heller i kostholdet? Ja, at du besse, når du besse, så kan ikke du, det ja. Besse Teflon-bess, ja, sånn det fester seg ikke i skåla. Mindfuck, det er så riktig vei å gå da. Du må jo få det inn i kostholdet, det er jo ikke noe tvil. Du sitter jo ikke og sprayer doen før du skal sette deg ned. Nei, for da må du jo gå med en liten flaske i lomma eller i vesken. Ja. Det gjør jo jeg uansett da, men at det var maksimum selv. Men ja, for det vil jo ikke være noe lurt å ha den hengende ved siden av toalettet, for det er jo lurt å ha den på seg hele tiden.
Ja, det kan jeg, ja, jeg skjønner det. Du har ikke tenkt ut alt. Nei, det har jeg ikke. Men det er sånn forskerne på Penn State University også jobber. Den ene bare, hva måtte du bare gjøre det? En flaske, ja. Ja, men den forskeren har ikke skjønt det at det er bare å drikke dette, og så slipper man det. Men jeg synes jo at du sa jo et nøkkelord her, for vi snakker om porselen her, og teflon vil jo være med å lage skåler i en annen sånn type materiale. Ja, men det er vel da, teflon er vel da mer naturlig å ha opp i doen hvis du skal steke bæsjen i doen. Og ikke bare bæsje på den. Ja, men du tenker, men jeg tenker hvis den var, hvis doskåla var varm da, ja, så ville ikke da det. Da ble det teflon, helt klart. Ja, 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 ja. Altså, men så varm at du kan steke bæsjen, at det knitrer når den treffer. Jeg er mer ute etter en slags sånn form for glidegreie som gjør at bæsjen vil da gli rett av og videre ned i vannet. Ja, en ting som jeg ikke helt får helt til å stemme her, det er at ved at man ikke lage bremsespor eller fartstriper eller hva det er, ja, i toalettet, så sparer man 90% vann. For det, jeg mener at det vannet er først og fremst bare for å få velta den dritten gjennom vannlåsen og ned i kloakavløpet, er det ikke det da? Jo, det er ikke så mye for å vaske doen på innsiden. Den gjør jo ikke noe særlig god jobb i den. Ja, det varierer jo veldig fra do til do da, for det er jo noen do. Ingen do er lik. Ingen do er lik. Nei, men du har jo noen, jeg synes jo det er noen sånne veggmonterte toaletter som ikke skyller. De jobber jo ikke bra nok. Nei, de får det med seg ned, men de får ikke vaske liksom på siden. Det er veggmonterte greiene, det er en trend, det er change a winning team for meg altså. Ja. Jeg hadde jo en gang på hytta mi, som da om 100 år ligger i vannkanten, der hadde jeg et såkalt forbrenningstoalett, og det, det gikk ut på at du skjet, eller basset, i et kaffefilter, og så trykket du på en knapp som startet da forbrenningen i en liten skål under, og så åpnet du det opp, som om du sendte en lik inn i en forbrennings- en krematorieovn, og så ramlet det ned der, og jeg følte alltid at jeg var på en måte Ivan den grusomme når jeg sendte da bass ned i det brennende hullet. Jeg følte jeg meg så fæl, jeg hadde rett og slett ikke hjerte til å sende bassen min ned. Jeg trodde det var sånn at du hadde basset i et sånn et filter, og så kunne du stå under og så få en kopp med en veldig mørk kaffe da. Det kan være, altså, jeg skjønner. Du skjønner bildet. Det var jo selvfølgelig fristen å prøve å bare ta den med til kaffetraktoren, sette den oppi der og se hva det ble av det. Selvfølgelig. Sannsynligvis ville faren for brekninger være overhengende. Og moren var overhengende. Men jeg, vet du hva, jeg må bare be om unnskyldning på det groveste, men kom det noe fram her? Hva slags materiale de snakker om? Er det en... Altså som er i den sprayen? Ja, er det en spray? Ja, det er en spray. Okay, ja, da, som jeg sa, i foreløpig så virker det som det bare er en spray. Altså, det er forskere ved Penn State University. Ja, men det har jeg fått med meg. Universitetet det blir at de har utviklet en spray som gir det glatte toalettbelegget. De hevder at det trengs 90% mindre vann, bla bla bla. Forskerne viser også til at belegget hindrer bakterier i å danne seg i toalettskåla. Så det er altså en spray forløpig. Sprayen skal være glattere enn teflon, men det slites bort ved bruk og må derfor påføres på nytt etter om lag 50 bassinger, eller skyllinger som 50, det står. Ja, nettopp. Ja, for du skyller jo for hver gang du basser, så det blir omtrent det da, men også tissinger. Ja, for da må det jo være det at enten må de bygge toaletter som har mindre vann, mindre cisterne, eller så må det jo være det at du spare på at du bare får alt beste ut på en skylling, og ikke trenger en skylling to ganger for å få alt ut. Ja, det er sant, ja. Kanskje det er det de mener, ja. At det er rett og slett ikke to skyllinger som skal til, da. For det gjør jeg titt ofte, altså. Men ellers må jeg bare si sånn generelt, det er lov å generelt bruke... Generelt i livet, eller? Ja, generelt i livet, rett og slett. Ja. I arbeidslivet, og antageligvis så er det ikke så mye i privatlivet, men veldig ofte i arbeidslivet, det er lov å bruke toalettkosten. Ja, det er en jævla fin... Det kunne nesten printet i printeren, og så bare teipet det opp på doen her. Ja. Det har vært veldig morsomt å ta det. Vi skal høre en... Jeg tror det skal stå på graven min. Ja, ja, det er lov. Det er ganske... Det klær deg. Det klær deg veldig, veldig godt. Det skal vi... Jeg noterer meg det, ja. Bra. Men da, hvis kona di sier, jeg vil ikke at det skal stå det for nå... Hvis du først dør nå i overmorgen av hjerneslag eller sånn, så er det sånn, Bjørte sa noe her, men jeg vet ikke om du vil ha det. Det er lov å bruke noe. Men da må du bare insistere og si at det var det siste ønsket. Kommer til å bli en stygg krangel det der, det merker jeg allerede nå. Vi skal høre Silja Sol og hennes låt til alle dere superkresene der ute. Og hvis vi får tid, så skal vi ha en teatersportoppgave helt til slutt. Ja! Radioresepsjonen. NRK P13. Det var Silja Sol med Superkresen. Nå er det snart over her i Radioresepsjonen. Vi er tilbake i morgen med sang, musikk,
Og dans. Nei. Fram og tilbake. Like langt. Nå må vi slutte for i dag. Men vi rekker en sang til. Og det er R I M M. Nei, losing me. Losing my religion. Ha det bra. Radioresepsjon NRK P13.